Vi er skapt som en verdenskropp, og i den sammenheng har vi også en far og mor i større kontekst, som igjen tilsvarer hvordan Norge og verden er organisert rent historisk. Fra Kreta til Karmøy på Vestlandet er opphavet til folk flest i Norge. Og ut av Norges eldste kongesete på Karmøy var Harald Hårfagre første konge over større deler av Norge. Første, andre og tredje generasjon Hårfagre kristnet også Norge via kristningsbyen Trondheim. Harald Hårfagre ble valgt til konge av Norge i Norges eldste by Tønsberg, som ble styrt av Harald Hårfagres far. I hele 454 år gikk Norge i arv til etterkommere av Harald Hårfagre, som etter hvert flyttet seg over på de britiske øyer, og etablerte Skottland, Irland og ikke minst det britiske monarkiet. Tronarving etter Hårfagre, Sigurd Jorsalfare, Jerusalemfareren, arrangerte et av de første og viktigste korstogene til Jerusalem fra Nord-Europa. Og på den måten fikk også Hårfagre-blodet ansvar for den militante tempelridderordenen St. George, mens de styrte Norge fra de britiske øyer. Etter hvert som Hårfagre-blodet etablerte seg på de britiske øyer, og rettet blikket videre vestover mot den nye verden, kom kong Sverre inn i kongerekken og gjorde Værne kloster i Moss om til Norges eneste base for hospitalets tempelridderorden, St. John. På denne måten ble både far og mor lagt til grunn i organiseringen av Norge, med far i militæret, St. George, ut av Norges eldste kongesete på Karmøy, og mor i hospitalet ut av Værne kloster i Moss. Midt imellom Karmøy og Moss ligger Norges eldste by Tønsberg, som ble den koordinerte organiseringen av de to tempelridderordnene, og således også base for verdens første nymoderne frimureri. Etter hvert som de to ordnene vokste seg større som to tårn, slik det fremkommer av tegningen, flyttet frimureriet Tønsberg seg videre til Trondheim og over på de britiske øyer. På de britiske øyer ble tempelridderordnen St. George grunnlag for den skotske rite i frimureriet. Og tempelridderordenen St. John, grunnlag for York-riten i frimureriet. Disse to mer etablerte forgreningene av frimureri på de britiske øyer resulterte omsider i frimureriets høyborg Amerika, med de to falne tårn i verdens handelssenter, som ble erstattet med ett tårn for én ny verden. Dette er også grunnen til at Kaptein Amerika-filmene fra Marvel starter i Tønsberg, Norge. Fordi verdens første nymoderne frimureri førte også til frimureriets høyborg Amerika. Frimureriets høyborg Amerika med Kaptein Amerika i spissen, som har seilet gammel verden hjem til en ny fri verden. En morsom anekdote det er verdt å bemerke seg, er at den demografiske todelingen av norsk økonomi, som det fremkommer av denne tegningen fra VG, står til hvordan isen trakk seg tilbake etter siste istid. Isen lå lengst i innlandet og på Østlandet, hvor det er blått, en farge som tilsvarer kulde. De første bosetningene var på Karmøy og langs kysten, hvor isen forsvant først, og hvor det er rødt, en farge som tilsvarer varme. Midt imellom de to finner en Tønsberg.